var jo skikkelig tragisk det. Sånn har fått til det der, lille venn. Det var en dyre plager i det. Så kommer du, Jan, og hjelper meg. Fina han har sikkert vært der en stund. Neida, du skal få ut, tror jeg. Det er godt gjort, da. Vikle oss inn i det her, da. Takk. Oi, oi, oi. Nå passer jeg nervøs nå. Ja. Og det skal vi få til. Se der, ja. Han har sikkert vært der en stund. Ja, jeg har vært ute også. Ja, jeg har vært bortreist siden onsdag. Jeg har vært i Stavanger og greier. Oi, oi, oi. Nei, jeg får ta han inn her da.